Den tragiske hendelsen i Årdal har rysta en hel nasjon, og vi kan ikke dra konklusjoner i dag på grunnlag av det. Vi kan gi vår støtte til de som har det veldig vondt i nabobygden min hjemme i Sogn. Men det reiser noen spørsmål som det har vært sagt her. Ikke minst nyttet til responstid. Denne patruljen var tilfeldigvis i Lærdal. Den kunne vært i Flom i Aurland. Det ville vel ha ytterligere gjort at responstiden hadde økt. Men dette blir bare et døme, for det er mange andre situasjoner som er sammenfallende, og vi vet også at responstiden for politiet er nærmest dobbelt så høy i spredtbygde strøk som den er i byområdet. Vi er opptatt av at alle skal kjenne trygg leik, president. Og da er spørsmålet mitt, vil statsministeren vurdere en geografisk differensiert responstid når en skal arbeide med politianalysen, som også tar høyde for at det er store avstander i mange deler av dette landet? Statsminister Erna Solberg. President, hvis vi vedtar responstid, så er geografisk differensiering helt nødvendig. Jeg tror ikke vi kan operere med den samme avstanden på forventet responstid i sentrale strøk som du gjør i distrikter. Men jeg tror nøkkelen til responstid er politiressurser. Det er de som skal sitte i bilen. Det er det utstyret de har. Det er det vi faktisk må se på. Og noe av det nøkterne vi må begynne med, det er faktisk å analysere hva har vi ressurser og mennesker til for slags responstid i dag. For en ting er at vi skal ha en forventning til hva politiet kan levere på ut fra de ressursene de har, men setter vi responstid som er urealistisk i forhold til ressurssituasjonen, ja, så må vi altså ha en opptrapping på hvordan ressurssituasjonen blir bedre. Og det er klart at det man kan si var heldig denne gangen var at det ikke skjedde to uheld på en gang. Vi vet jo at vi er sårbare rundt omkring i landet. Hvis noe skjer i det ene delen av et distriktsområde, så vil det være veldig vanskelig å håndtere en vanskelig situasjon et annet sted. Så store er disse områdene i dagens situasjon.